Tristan Vindtorn leser «Kunsten å skyte med sløv øks». Jeg har tatt kvelertak på alle bekymringer etter at jeg en dag våknet og fant meg selv død. Slik lærte jeg å se den blå avstanden mellom fjellkjedene når de tygger sola. Slik lærte jeg å høre drømmen hviske «Mellom oss går veien til stjernen». Og verden er stor nok til å huse vår uvitenhet om hverandres nærhet. Her vi skjuler ansiktene bak datoenes kratt, hører havet mumle til hver eneste vind. Et gammelt bilde laget av en voldtatt realist. Solen som desperat puster i et dødsdøbt tre. Og noen skal alltid straffes med livet. Noen på kne i vårens høst som venter en død flue. Venter på den indre stemme som skal gjenoppstå. Denne lyden som bare lengter etter ører. Selve stillhetens tonefall. Venter på resultatet av fuglenes politikk her under nattens regnbue. Og vi skal fødes på den andre siden av blodets hav. Og leppene våre skal ikke bruke år på å forme nuet. Hør trærne som hoster i sitt løv og vet det. Så unødvendig med tankens gullepler i en munnkurv. Så forgjeves med slaget på hver eneste bokside. Så fjernt med stemmens skritt gjennom munnhulene. Og din røst er lynets feilmargin. En flymaskin gjennom luftens rette linjer som insekt lander i mitt åpne øye uten lov. En kunstner kan ikke forandre en marmorblokk til liv. Selv om skyggen fra statuens hånd beveger seg over denne hvite vegg. Bak andre hender fortsetter blodets maraton. Foregår den ømme eksplosjon i kroppens kjøttkrater. Og vi er overlatt i brenselcellenes makt. Bak oss ligger fotsporene i knas på historiekartet. Bak oss tror jeg bakken sukker av lettelse når skrittene forsvinner fra ordenes dal. Og allikevel knoppskyter min hud i din nærhet, her jeg lener meg mot sinkdisken i mitt brennende liv og drikker havet tomt.